Den mest irriterende denne uka har nok vært Lars, som konge over alle konger når det gjelder i kjøkken og lage mat. Han kontrollerer kjøkkenet som en kokk, bør og skal. Men her inne så blir det jo liksom litt feil når vi da tenker på at ungdommen trenger mer mat. Og måten han bruker kjøkkenet og ressursene på vitner om at han har ambisjoner om å nå langt, og derfor så trenger han en utfordring. Så det er vel kanskje vært den eneste irritasjonen, bortsett fra været da. For det jo så varmt, og det jo bare til glede, og slett ingen irritasjon for oss som her. Du vet, som gruppas eldste mann, så klarer jeg å tilpasse meg. Så det jo grupperinger her som i andre sosiale lag. Vi forskjellige, og trives veldig bra. Tar og føler litt på hverandre innimellom, men sånn skal det være. Vi skal jo kjempe om en finaleplass. Og da blir det jo litt vennskapelig kamp.